jeg heter Dag. Jeg har grunnlagt et firma som heter Oppdag AS. Vi driver med utvikling, produksjon og salg av mertingt verktøy og utstyr. Det jeg vil vise dere i dag, det er en liten ding som heter Canvas Buddy. Dette er altså Canvas Buddy. Den er lagt for å sette på i en stridig og vanskelig kalesjo. Måten vi bruker denne her på er at vi trer den gjennom hålet i kalesjo. Sånn som dette. Den enden her, den skal ligge mot knappen. Den hole enden her, den skal ligge mot knappen når vi begynner å trekke dette til. Og den opereres på følgende måte. Hjelp til med andre hånda, og jekk og brekk presenninger eller kalesjo på plass. Sånn som dette. På samme måte andre hålet. Sånn som dette. Legg den enden mot knappen, og jekk den på plass. Så er kalesjo på. Så har vi en annen funksjon av Canvas Buddy. Den kan også ta av i en stridig kalesjo. Så for eksempel har stått over vinteren og blitt harde. Og kanskje det er lav temperatur. Og vi har funksjonen hvor vi kan ta av kalesjo også med denne her. Og denne lille lippo her, den er stukken 45 grader ut av lengderetningen på verktøyet. Den brukes på følgende vis. Dere ser her er det et kutt som går opp her. Alle hjerter i kalesje, knappe kalesjer er formet på denne måten. Kutt, kutt. Det er kuttet her. Det utnytter vi. Vi tar og trer dette, denne leppa her imellom kalesjer og båten. Så vi er sikre på at vi er mellom kalesjer og båten. Så vrir vi verktøyet rundt på denne måten her. Nå har vi vridd til 90 grader. Og nå har vi vridd til 180 grader. Og på den måten så bare sletter man av. Jeg gjentar på den andre. Den leppa inn imellom her via kuttet. Legger det og bruker andre hånda til hjelp. Nå tar jeg bare 90 grader. Og bare smetter den rett av. Det var det jeg hadde å fortelle om Canvas Buddy. Jeg håper det er et verktøy som dere liker, og jeg er 100% sikker på at dette fungerer godt på knappe kalesjo. Takk for meg.